Vi pleier å ha noen treningstips i podcasten. Det mange motionister som hører på. I stedet for å ha noen økter her, så det finnes ingen bedre på det her. Det mentale når du går skiren. Ja. Det å grave så dypt at du ikke kommer lenger. Jeg har gått noen motionister enn selv. Men jeg går hele tiden og tenker, ja, hva får jeg ut av det her? Går bare og hater. Hvordan skal man liksom klare å tenke positivt underveis? Nei, det en utfordring. Det. Altså, jeg tror det handler mye om mentale forberedelser når man først der. Jeg tror når jeg var aktiv, så var jeg veldig god på vår, sommer og høst til å være i de skirinnene mentalt som jeg skulle møte på vinteren. Så når jeg møtte for eksempel Familag Holden, der jeg var veldig sliten på slutten og siste runden, så hadde jeg vært der så mange ganger, så jeg visste på forhånd, jeg visste et halvt år i forhånd, at det kommer til å bli et helvete. Det kommer til å bli så vondt, og det kommer til å være dem som har lyst til å ha det mest vondt som vinner. Så jeg tror jeg har plantet det inn så mange ganger gjennom sommeren og høsten mentalt, at jeg visste at det kom til å bli vondt. Jeg var ikke redd for at det kom til å bli vondt. Så jeg tror det å drive med litt mental forberedelse, man trener da, når man er ute på økta. Mange motionister er ute og stake. Man kan jo sette seg ofte i de situasjoner man møter på skiren, og kjenne og trene på det å ha det vondt da. For det handler litt om å gjøre det også. Ofte så er det sånn at når man møter motstand og har det vondt, så blir det litt bremsen i stedet for å jage da. Og der tror jeg man handler om å være der nok, og trene på det, og føle litt på det, og hva man tåler. Ja, der husker vi en, rett og slett et konkret eksempel fra oppkjøringen til Falun VM. Altså, det her var da på høsten i 2014 i Seiseralen, og vi gikk skøyteintervall i motbakka der. Og før siste dagen der, så snur da Peter seg, ser meg rett inn i øva, og sier, du er Kalle Halvorsson. Ja vel, tenkte jeg. Da er jeg vel Kalle Halvorsson. Det var ikke noe, uten, det var liksom, jeg fikk ikke noe mer beskjed enn det. Det var, du er Kalle Halvorsson. Pekte på meg og sa det. Ok, greit. Galskap. Og jeg begynte å dra som jeg skulle da. Og dette her går jo da, 10 minutters drag, ikke sant? Så jeg går jo først her da i cirka 9,5 minutter. Han puster og passer bak. Siste 30 sekunder så er det jo en sånn eksplosjon, en sånn tornado, ikke sant? Som bare knuser meg fullstendig og skrik bak elgen! Elgen er i gang! Skriken mens vi går intervall. Ja. Jeg tenker, ja, ok, greit. Da fikk han vel sikkert den vil ut av det. Kjempefornøyd. Ja. Knoke mot knoke etterpå. Ja. Og så sitter jeg og ser på TV like etterpå, noen måneder etterpå, VM i Falun. Jeg gjør jo akkurat det samme i VM-stafetten. Ja. Kalle Halvorsson, han var meg, han. Kunne nesten sagt, Kalle, du er Petter Skinstad. Altså at han øver på det, sant? Han setter seg akkurat den situasjonen. Han innbilte seg at jeg var Kalle Halvorsson, og trente på det samme som han skulle gjøre i VM. Altså, det egentlig Petter forklarer, da, som jeg kan forklare når vi snakker om mental tilstand og forberedelse til å møte løp, da, det er at det, akkurat den tilstanden på trening var noe jeg digget, elsket det. Det var på en måte min leik, da, selv om jeg er voksen og aktiv. Og jeg tror det... Det er jo sikkert ting motionister kan bruke da, og leke seg litt i hodet sitt på å se for seg situasjoner, og trene litt på det, og trene litt på hva man kan møte på slutten av Barcelona og Vasaloppe Birken da. For det er jo ofte tøft om man blir sliten, men trene på det og se for seg de scenariene, det tror jeg bare gjør at det blir enklere å møte den perioden når du kommer dit til løpet.